Etter generalens inspeksjon blir hele bataljonen satt i marsj og paraderer forbi de innbudte gjestene. Stormpanservogn NM-135 er stormeskadronens middel for transport, beskyttelse og ildstøtte. Det 12 tonn tunge amerikanske kjøretøyet er i Norge opprustet med en 20 mm maskinkanon i eget tårn for nærstøtte til stormerne. Hvert kjøretøy løfter 10 mann. I tillegg til stormpanservognens faste våpen og den enkelte dragonsgevær har laget en 84 mm rekylfri kanon og et MG3 maskingevær. For bergning av avdelingens tunge kjøretøyer disponerer 3. eskadronen et antall